Men neste uke skal vi på Ålesund Dykkersenter, båt og motor AS. Ja, ta den i munnen. Jeg veldig klar over at jeg et landpattedyr. Og det å være et element som vi fra naturens side ikke behersker, det virker for meg fascinerende. Kommer ned, du detter, kommer sigende ned, passerer dette skiktet der, tjukke greier, du ser en meter eller to, tre, og så plutselig så bare åpner været seg helt, og du ser fremdeles kanskje 10 meter til ned. Og da er det kjeta i magen, og det er en vanvittig følelse, altså. Det er helt utrolig. Noen er like av vrakdykking, men da er på Sunnmøre så må det være et vanvittig eldorado med det, for her står den så staur bort igjen, så det er for å drive med det, det er helt suverent, og undervannsjakt. Her er mye torsk, breiflab, en del steinbit og kamskjell, så det er matauk, det er helt suverent. Og ja, hvis du tøyer reglene for langt, så kan det bli farlig, altså. Og ikke følge de reglene blir lært opp, så ting kan skje, altså. Det er bare sånn. Om hogspannen er nede på 20 meter, så er det ikke så mye å hjelpe seg med der da, hvis de kan følge reglene, altså. Gjør du en tabbe, så er det 20 meter opp, og det går som regel en liten stund før du kommer jo. Hva er fingrene, Sigve? Nei, da. Er dette for noe styr? Et kurs koster fra 2,5 til 4000 kroner. Så må du ha ABC-utstyret. 1500 kroner. Det er det du trenger for å begynne det. Da. Og så har du selve dykkerutstyret. Det er omtrent som du skal kjøpe en Skoda à la Rolls-Royce, der du kan få brukt dykkerutstyret til 8-10 tusen. Så kan du få kjøpe et splunka nytt til 50 tusen. Vi var her i fjor sommer og dykket. Dere hadde en breiflavskin på 29 kilo. Og vi som tok noe, vi hadde hver sin kniv med 12 cm blad. Det var ikke akkurat det største våpen jeg kan ha. Men han ble noe på han, steiket god vann med. Aldri pustet luft under vatten før i dag. Jeg har aldri drevet med snorkling eller noe sånt.
fikk du bra fart. Rolig tempo lite grann, litt, men det gikk veldig bra. Skru opp trana, Jon. Helt annet trenger jeg å ta på en bare meis. Jeg hadde trott at det var mer skremmende, men hvis en tar det veldig med ro, fått med seg instruktøren sine forklaringer, så er dette veldig greit. Og det er ikke hverken skremmende eller vanskelig, men en skal ta det med ro. Livet under vann går litt saktere enn over vann. Middag er sikra. Aktiv presenteres av Ålesund Dykkersenter, båt og motor AS. Straks her på TV Norge. Gilmore Girls.